det virker som om det veldig fort og veldig enkeltløst. Antagelig det vel brukt mye tid på, men den har en slags letthet og en slags signaliserer en følelse av å være I en slags blomstring. Men vedkommende har bearbeidet blomstringen så mye at den I ferd med ikke lenger å bli figurativ. Den altså da non-figurativ. Ja,